negative person. Hallo alle sammen, så denne uka på Daily Vloggers TV så har vi positivitetsuka. Ja. Igjen sleit veldig med å finne ut hva jeg skulle gjøre denne uka, og egentlig så har jeg ikke funnet ut hva jeg skal gjøre, fordi folk som kjenner meg og de andre endene på Daily Vloggers TV vet at jeg egentlig er en negativ person. Så det at vi har positivitetsuka passer egentlig ikke helt for meg. Men ja, jeg har virkelig ingenting å si denne uka. Det er bare ikke meg, så vet jeg kommer til å få mange ikke så særlig positive kommentarer til denne videoen her. Jeg har virkelig ingenting å komme med denne uka. Jeg er ikke verdens mest positive person. Altså, misforstår meg rett her da. Jeg er glad og fornøyd og alt sånt, men sånn generelt så er jeg egentlig ganske negativ. Det at jeg skulle ha suttet her og for eksempel kommet med tips til folk for å bli en mer positiv person, det blir bare feil. Jeg håper ikke dere likte denne videoen, fordi kanskje dere synes det var morsomt, kanskje ikke, men jeg vet ikke. Men jeg lover jeg kommer tilbake neste uke med en mye bedre video, og ja. Jeg tror egentlig bare jeg skal stoppe her og si at vi snakkes neste tirsdag. Ha det bra!